Nå er vi i gang igjen. Ja, det er sesong 2. Sesong 2 og... kaffe og skiskyting. Ja, kaffe og skiskyting. På vakre Natro-stilen. Ja. Og her har vi jo, ligger vi jo på samling, og det er jo en grunn til at vi drar hit. Det er mange team som holder til på her i Lillehammer-regionen. Ja. Og vi tenkte, i og med at sesongen ikke har startet enda, så tar vi en liten prat om disse teamene. Ja. Det gjør vi. Ja, for det er fortsatt 14 dager til sommer-NM i Steinkjer. Ja. Og vi hadde lyst til å nevne at Holmenkollen Biathlon er jo selvfølgelig et lag fra Oslo. Ja. Basert i Holmenkollen, med et elitlag og et rekruttlag. Ja, det er jo nytt av året. Det er nytt av året, ja. Og det er veldig spennende for oss ja. Å ha 4 kule løpere til sammen ja. Og boltre oss på. Ja, og da betyr jo at vi har utvidet trenerstaben litt også. Det har vi. Ja, vi har fått med Trym Rostad. Ja. Kjempebra. Veldig bra. Han hadde jo Team Oslo Akershus i fjor, ja. Som da har inngått i Holmenkollen Biathlon. Det har vært en skikkelig finansiell fusjon. Ja, det blir gøy. Men det som er enda gøyere er jo at vi faktisk satser ganske heftig på det å legge til rette på utøverne. Vi har jo utvidet, leid oss flotte lokaler og får til et ordentlig kraftsenter i Holmenkollen, der det både skal undervises og bespises og kviles. Tørtrenes ja. Og prate tørtrening og trening og skit. Ja, ja. Og skiskyting. Og kaffe. Ja, nettopp. Nettopp. Men det gjørs det andre steder i landet også. Det gjør det, ja. Spesielt her på Lillehammer, ja. Her som er på besøk nå. Her har vi jo mange lag, og kanskje vi skal nevne først Team Mesterbakgrunn, ja. Som er nesten sammen med oss her nå på denne samlingen. Vi har noen økter sammen. Ja. Og de er jo utvidet med jentegruppe i år. Ja. Det er jo spennende. Ja, 6 jenter. Ja. Ja, så det er interessant. Og en ny trener som du kjenner godt. Min bror, Håkon, ja. Er med der på ja. Halv stilling cirka. Ja. Og det tror jeg han setter pris på, og ja. Det vet jeg at utøveren setter pris på. Ja. Så det er hyggelig å høre. Ja. Og så har de 6 sterke gutter også, som i fjor. Nei, ja, ja. Det er ingen problem. Nei. Så det blir spennende å følge de. Ja. Det gjør det. Og så har vi jo et annet team på Lillehammer her, som heter Team Kjelstad i fjor, som har byttet navn til Team Maxim. Ja. Det er jo alltid interessant. Ja. Det betyr at de har fått en ny hovedsponsor, ja. Og har beholdt hovedtreneren Martin Winger. Mm. Så det er mulig, ja. Selv om navnet er nytt. Ja, det er jo samme antall utøvere som i fjor. Ja. Så en 12 stykker, og fordelt på 6 gutter og 6 jenter, sånn cirka. Sånn cirka. Ja. Og det er jo gjengs da, på veldig mange av disse teamene, at det både er jentegruppe og en herregruppe, en guttegruppe. Og det synes jeg egentlig er veldig hyggelig. Ja. Og jeg vet at i praksis på samlinger og på treffsted og reising på fellesøkter, så er det godt å ha begge kjønn og kunne prate med, være med og dele skiskyting med. Ja, det blir en annen atmosfære med en gang. Det blir veldig viktig å ha annerledes. Det gjør det. Vi har jo andre lag også som på en måte har... slått seg litt sammen ja. Hugos og Toyota. Ja, de har slått seg sammen til Team Hugos ja. Og de har utelukkans menn 2022 ja. Og det er jo litt interessant å satse hardt på kun en aldersgruppe ja. Det gjør jo kjempepraktisk på Norges Cup å kun ha en klasse å forholde seg til selv om det er mange utøvere i akkurat den startgruppa da. Ja. Og det er jo klart at det å ta vare på utøvere rett etter at de er ferdig med videregående skole, det er jo noe som virkelig trengs å gjøres. Ja, det gjør det. Ja. Og jeg tror at nøkkelen ligger for å få utøvere til å bli gode, eller ønske å satse lenge for å bli gode litt senere, ja. Så tror jeg det er en viktig alder å ta vare på deg videre. Ja, det er det. Til byttehandel mot at de skal gjøre jobben sin selv i noen år før de er litt så gode at de blir plukket opp. Ja. Da tror jeg det svære toget kan være godt for topprestasjon. Ja. Det er jo litt av den tankegangen vi har med både et elitlag og et rekrutteringslag, at vi skal kunne ta vare på flere som er ferdige med videregående skole. Nemlig. Ja. Så har vi jo et lag som man skulle tro var et helt annet sted i landet, men som også hører til her. Ja, Siraski. Siraski, ja. De er på Lillehammer, for det at det er nok sånn at den aldersgruppen der er glad i å reise til Lillehammer, og at det er gode snøforhold her. Ja. Sirdal er jo veldig gode vintre oppe i dalen. Ja. Men nå er det sånn det. Ja. Så de er jo her. Ja. Og det er jo sånn at, som vi har vært inne på allerede, mange lag har liksom hjemstedet sitt på Lillehammer. Ja. Men vi har jo Team Geilo, de fortsetter jo, så vidt vi vet i hvert fall, på Geilo som tidligere. Ja. Men de som kanskje er størst av disse teamene, de holder jo til i Trondheim.
Det gjør de. Ja. Og det er jo altså da TBT, eller Trondheims Biathlon Team. Ja. Og det hadde visst formidabelt med søkere, og var veldig populært. Og de skaffet seg en stor jentegruppe, og har delt opp jentene til sin gruppe, guttene til sin, eller det blir menn da, senior, og så en ungdomsgruppe, juniorgruppe mener jeg. Ja. Og der var det litt forskjellig profil. Noen ønsker å reise med på samling, noen ønsker å ha mer trykk på heimeøktene. Ja. Så det blir jo helt spennende å se hvordan det miljøet der gjør det til vinteren. Ja, det er klart det. Og det, altså, de har jo mulighetene med, det er jo en haug med arenaer, bare noe steinkast fra hverandre. Og så har de jo massevis av studieplasser i Trondheim, som gjør at det tiltrekker seg masse utøvere også. Ja, ja, ja. Stor, god, stor pakke, ja. Som er interessant. Ja. Absolutt. Ja. Og et siste team jeg tror vi skal nevne er jo Team Bodkom her på Aue, som også holder til på Lillehammer. Ja. Som er jo en gruppe av, satt sammen av flere klubber, som også gjør en god jobb. Og jeg gleder meg til å høre resultater fra deg gjennom høsten på testløp og på sommeren. Ja, sommeren står jo, som du sa, rett for døren nå. Det blir kjempespennende. Det er første ordentlige nasjonale renne denne sesongen. Det er der vi skal måle første kreftene, og der får vi noen signaler på å hvem som har gjort en fin sommerjobb, og hvem som har kontroll på eget overskudd, og på stoler på sin egen jobb på standplass. Ja. Nå er jo vi såpass heldige at vi kjenner gjengen vår ganske godt, og vi tror jo at de gleder seg noe vanvittig til å komme ordentlig i gang. Det gjør vi, ja. Og det er derfor vi er her nå, for å gjøre oss skikkelig klare. Ja. Da ses vi like etter NM i Steinkjær. Vi vet de er gode til å arrangere. Vi gleder oss veldig til å dra dit. Og da blir det en ny kaffe- og sushi-ting for å summere opp det som har skjedd denne uka. Det gjør det. Ja. Følg med.